Jeg heter Torpen, og er selvstår vindrekant. Jeg har en kvart og fyrtøk her, som er ferdig ved at bygge opp i følge. Ja, så kvartelæsteren, han begynte i 2001. Da jeg var livet utviklingen som datamatikere i Danmark. Så har jeg arbeidet i 5 år, tjener fyrtøk, og så begynte jeg for meg selv i Danmark. Da var jeg i 2006. Og så nu her i fjørstånden fyrtøk i følge, og ute i Atlamar flyttet hjem til følge. Og det er så gjort jo her. Ett av det som är att man gör att det är männa kipaner och som inte bara kunde brukas till följor men kunde brukas som att man har in. Så heter det så att han följer månen här att om du har en kommun som tar sådana kommuner så heter han hövsteg eisne. Hvis det viskar en hövsteg så viskar du i eisne i en under en hövsteg. Så det som man kan röjna i följor. Jag tänker så eisne röjna ut här hemma. Alltså du kan testa det här till stort umiddelfölk, lätt att få folk vi. Og så hvis man egnet for færre produkter som kan brukes og fyller ut i heim, så kan man si at kom til følge, jeg kan vise at jeg visker en heil og land. Det er ikke noen fyrtøk som kunne gjøre det her. Da jeg kom inn i huskåten, så var jeg til en planer ute i Stora Vi. Altså en parster av den planen vi har flyttet heim. Og så tilfeldig var jeg i Sverige før vi har hittet etter omkring tølen, og så enda jeg inn i heimasynet til huskåten. Og gjør den avtalen vi gjør om å få avgående til. Det er så gjørst til at jeg har kunnet haft fasiliteter i hos noen. Men hvis du ikke vet hva det du skal føre til, så kan det være sin trobult. Og jeg vil en omkværs om i hosgåten noen hjemme, så kan du lykke å spørre og få et hint. Her er en checklist og vite. Hvis det er en fyr for å gjøre feil til selv, så kan du kanskje få vite hva feiler ikke er, så gjør jeg sin færre feiler selv.